been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. Jeg heter Tobi. Her 100 kroner. Pappa, nå til dags så bruker man ikke kontanter, altså. Jeg trenger et ungdomskort til deg. Ha det. Ok. Foreldre, du skjønner ingenting. Få ditt eget ungdomskort i dag. Designet selv fra Herskog Sparebank. I don't know.